ordbruk kan jo tyde på at det kan være en del krabbe her. Jeg heter Maria Jensen. Jeg er 32 år og kommer fra Mehamn i Finnmark. Jeg jobber som overingeniør på Havforskningsinstituttet. Og nå er jeg på et tokt. Vi skal merke så mange kongekrabber som vi klarer i løpet av 3 dager. Jeg trives veldig godt med å jobbe på Havforskningsinstituttet og med kongekrabben, som er viktig for det lokalsamfunnet som jeg er ifra. Kongekrabben ble jo satt ut utenfor kysten av Murmansk på 60-tallet. Først så var kongekrabben ansett som et problem for fiskerne. De fikk den i garnene, og det lagde kluss. Etter hvert så kom det i gang et krabbefiske, og det har gitt gode økonomiske ringvirkninger for Finnmarkskysten. Ja, det er masse krabbe! Flott krabbe! Når vi får opp krabben, så måler vi den. Skallengde 141. Vi veier den, og vi registrerer kjønnet. Så setter vi i merket. Og så vil vi sette ut alle krabbene som vi har merket på samme plassen. Og etter en tid så vil den bli fisket opp av en fisker, en forskningsbåt eller en turist. På den måten så kan vi si noe om hvor krabben har vandret, og hvor mye den har vokst. Grunnen til at vi driver med merkeforsøk er å få informasjon om hvordan krabben sprer seg. En introdusert art er også en introdusert art. Så det kan også være at den har økologiske effekter som ikke er så positive for de andre fiskeriene langs Finnmarkskysten. Det var vel litt tilfeldig at det ble marinbiologi. Jeg har nok alltid vært fascinert av havet. Det var min mattelærer som foreslo at jeg kanskje burde studere realfag, generelle realfag. Og så var det en skoletur til Universitetet i Tromsø som gjorde at jeg fikk øynene opp for marinbiologien. Jeg synes det er veldig interessant å jobbe på Havforskningsinstituttet og med bunndyr. Jeg har trivelige kollegaer. Det er også veldig fint å komme seg ut på havet med jevn mellomrom. Man blir som en liten familie når man er ute på båten. Man er samlet på et lite areal, og man jobber tett ihop. Da blir man godt kjent. Nye vennskap etableres.